Hvis vi gjør ting etter loven, kan den frelse oss. Lukas 5 på halv 11 minus 30. Da sto en lovkyndig fram og ville sette Jesus på prøve. Mester, sa han, hva skal jeg gjøre for å arve evig liv? Hva står skrevet i loven? Sa Jesus. Hvordan leser du? Han svarte, du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte og av hele din sjel og av all din kraft og av all din forstand, og din neste som deg selv. Da sa Jesus, du svarte rett. Gjør det, så skal du leve. Men han ville rettferdiggjøre seg selv og spurte Jesus, hvem er så min neste? Jesus tok dette opp og sa, en mann var på vei fra Jerusalem ned til Jeriko. Da falt han i hendene på røvere. De rev klærne av ham, skamslo ham og lot ham ligge der halvdød. Hva er menneskets største problem? De lever med mange feilaktige illusjoner. Lukas 10:28, gjør det, så skal du leve. Mennesker lever med mange feilaktige illusjoner. Det ser ut til at de er spesielt sårbare i så måte. De ser ut til å være intelligente, men lar seg lett lure og forblir uvitende om sine onde sider. Vi er født uten å kjenne oss selv, men vi lever likevel som om vi kjenner oss selv. Siden mennesker ikke kjenner seg selv, forteller Bibelen oss gjentatte ganger at vi er syndere. Folk snakker om eksistensen av sine egne synder. Det virker som om folk ikke er i stand til å gjøre godt, men de er likevel tilbøyelige til å karakterisere seg selv som gode. De skryter av sine gode gjerninger og viser seg frem, selv om de med leppene sier at de er syndere. De vet ikke at de verken har det gode i seg eller evnen til å gjøre det gode, så de prøver å lure andre og noen ganger også seg selv. Kom igjen, vi kan ikke være fullstendig onde. Det må da være noe godt inni oss. Derfor ser de på andre og sier til seg selv, «Jøss, jeg skulle ønske han ikke hadde gjort det. Det hadde vært bedre for ham hvis han ikke hadde gjort det. Det hadde vært mye bedre for ham om han hadde snakket slik. Jeg tror det er bedre for ham å forkynne evangeliet på den og den måten. Han ble frelst for meg, så jeg synes han burde oppføre seg mer som en som er frelst. Jeg ble nylig frelst, men hvis jeg lærer mer, vil jeg gjøre det mye bedre enn ham. De sliper knivene i hjertet når de blir såret. Bare vent. Du vil se at jeg ikke er som deg. Du tror kanskje at du er foran meg nå, men bare vent. Det står skrevet i Bibelen at de som kommer sist, skal komme først. Jeg vet at det gjelder meg. Vent, så skal jeg vise deg det. Folk lurer seg selv. Selv om han ville reagert på samme måte hvis han var i den andre sted, dømmer han ham likevel. Når han står på prekestolen, begynner han plutselig å stamme hjelpeløst fordi han er altfor bevisst på påkledningen sin. Når man spør folk om de har evnen til å gjøre godt, svarer de fleste med munnen at de ikke har det. Men innerst inne har de en illusjon om at de selv har evnen. Derfor anstrenger de seg for å være dydige helt til de dør. De tror at de har godhet i hjertet og at de har evnen til å gjøre godt. De tror også at de selv er gode nok. Uavhengig av hvor lenge de har vært religiøse, særlig blant dem som har kommet lenger i tjenesten for Gud, tenker de, jeg kan gjøre ditt og datt for Herren. Men hvis vi tar Herren ut av livene våre, kan vi da virkelig gjøre noe godt? Finnes det noe godt i menneskeheten? Kan vi virkelig leve og gjøre gode gjerninger? Mennesker har ikke evnen til å gjøre godt. Hver gang de prøver å gjøre ting på egen hånd, begår de synd. Noen skyver Jesus til side etter å ha trodd på ham og prøver å være gode på egen hånd. Det er bare ondskap i oss alle, så vi kan bare praktisere ondskap. Av oss selv, selv de som er frelst, kan vi bare synde i. Det er kjødets virkelighet. Hva gjør vi alltid, godt eller ondt? Ondskap. I lovsangsboken vår, Lovsyng Jesu navn, er det en sang som lyder slik, uten Jesus snubler vi bare. Vi er like verdiløse som et skip som krysser havet uten seil åttendedelsnote. Uten Jesus kan vi bare synde fordi vi er onde vesener. Evnen til å gjøre rettferdige gjerninger får vi først etter at vi er frelst. Apostelen Paulus sa, det gode som jeg vil, gjør jeg ikke, men det onde som jeg ikke vil, det gjør jeg. Romerne 7:19. Hvis en person er sammen med Jesus, spiller det ingen rolle, men når han, hun ikke har noe med ham å gjøre, prøver han, hun å gjøre gode gjerninger for Gud. Men jo mer man prøver, desto mer gjør man det onde. Selv kong David hadde den samme medfødte naturen.
Da landet hans var fredelig og velstående, gikk han en kveld opp på taket for å ta seg en spasertur. Der så han et fristende bilde og falt for sanselig nytelse. Hvordan var han da han hadde glemt Herren? Han var virkelig ond. Han drev hor med Batseba og drepte mannen hennes, Uria, men han kunne ikke se ondskapen i seg selv. I stedet fant han på unnskyldninger for handlingene sine. En dag kom profeten Natan til ham og sa, Herren sendte Natan til David. Han gikk inn til kongen og sa, det bodde to menn i en by. Den ene var rik og den andre fattig. Den rike hadde småfe og storfe i mengde. Den fattige eide ikke annet enn et eneste lite lam som han hadde kjøpt. Han alte det opp, og det vokste til sammen med barna hans. Det spiste av brødet hans, drakk av begeret hans og lå i fanget hans. Det var som en datter for ham. En dag kom det en vandringsmann til den rike, men han kvidde seg for å ta noe av sitt eget småfe eller storfe for å lage i stand for gjesten. Han tok lammet som den fattige eide, og laget det til formannen som var kommet. 2. Samuels bok 12-1-4. David sa, så sant Herren lever, den mannen som har gjort dette, fortjener å dø. Sinnet hans ble så stort at han sa, han har så mange av sine egne, han kunne jo ta et av dem. Men i stedet tok han den stakkars mannens eneste lam for å lage mat til gjesten sin. Han burde dø, da sa Natan til ham, du er mannen. Hvis vi ikke følger Jesus og er sammen med ham, kan selv gjenfødte gjøre slike onde ting. Det er det samme for alle mennesker, også de troende. Vi snubler alltid og praktiserer ondskap uten Jesus. Derfor er vi også i dag takknemlige for at Jesus frelste oss, uavhengig av ondskapen i oss. Jeg vil hvile i skyggen av korset. Hjertene våre hviler i skyggen av Kristi forløsning, men hvis vi forlater skyggen og ser på oss selv, kan vi aldri hvile. Gud ga oss troens rettferdighet før loven. Hva er lettest å følge, troen eller loven? Troen. Apostelen Paulus sa at Gud ga oss troens rettferdighet helt fra begynnelsen. Han ga den til Adam og Eva, Kain og Abel, Seth og Enoch, Noah, Abraham, Isak og til slutt til Jakob og hans 12 sønner. Selv uten loven ble de rettferdige for Gud gjennom den rettferdigheten som kom fra troen på hans ord. De ble velsignet og fikk hvile gjennom troen på hans ord. Tiden gikk, og Jakobs etterkommere levde som slaver i Egypt i 400 år på grunn av Josef. Så førte Gud dem ut gjennom Moses og inn i Kanaans land. Men i løpet av de 400 årene som slaver hadde de glemt troens rettferdighet. Derfor lot Gud dem krysse Rødehavet gjennom sitt mirakel og førte dem ut i ørkenen. Da de kom til syndens ørken, ga han dem loven på Sinai-fjellet. Han ga dem loven, som inneholdt de 10 bud og 613 detaljerte paragrafer. Gud erklærte, «Jeg er Herren deres Gud, Abrahams Gud, Isaks Gud, Jakobs Gud. La Moses komme opp til Sinai-fjellet, så vil jeg gi dere loven.» Så ga han Israel loven. Han ga dem loven for at de skulle, «Ved loven lærer vi synden å kjenne.» Romerne 10:4. Den skulle informere dem om hva han likte og ikke likte, og åpenbare hans rettferdighet og hellighet. Hele Israels folk, som hadde vært slaver i Egypt i 400 år, krysser Rødehavet. De hadde aldri møtt Abrahams, Isaks og Jakobs Gud. De kjente ham ikke, mens de levde som slaver i 400 år, hadde de glemt Guds rettferdighet. På den tiden hadde de ingen leder. Jakob og Josef var deres ledere, men de var døde for lenge siden. Det ser ut til at Josef ikke klarte å gi troen videre til sønnene sine, Manas og Efraim. Derfor måtte det finne sin Gud igjen og møte ham fordi de hadde glemt hans rettferdighet. Vi må huske på at Gud ga dem troens rettferdighet først, og så ga han dem loven etter at de hadde glemt troen. Han ga dem loven for at de skulle vende tilbake til ham. For å frelse Israel og gjøre dem til sitt folk, ba han dem om å la seg omskjære. Hans hensikt med å kalle dem var å fortelle dem at han eksisterte ved å etablere loven, og dernest å fortelle dem at de var syndere for ham. Gud ville at de skulle komme til ham og bli hans folk ved å bli forløst gjennom offersystemet han hadde gitt dem. Og han gjorde dem til sitt folk. Israels folk ble frelst gjennom lovens offersystem ved å tro på Messias som skulle komme. Men offersystemet hadde også forsvunnet med tiden. La oss se når det skjedde.
I Lukas 5 på halv 11 nevnes en viss advokat som satte Jesus på prøve. Advokaten var fariser. Fariserne var ekstremt konservative som forsøkte å leve opp til Guds ord. De forsøkte å beskytte landet først og deretter leve etter Guds lov. Så var det også zelotene, som var svært impulsive og hadde en tendens til å ty til vold for å oppnå sin visjon, Israels uavhengighet fra Roma. Hvem ønsker Jesus å møte? Syn dere uten hyrde, det finnes religiøse skikkelser som dem også i dag. De leder sosiale bevegelser med slagord som «redd verdens undertrykte». De tror at Jesus kom for å redde de fattige og undertrykte. Så etter å ha studert teologi på seminarer deltar de i politikken og prøver å frelse de undertrykte på alle samfunnsområder. Det er de som insisterer, la oss alle leve etter den hellige og barmhjertige loven. Leve opp til loven, etter hans ord. Men de forstår ikke hva loven egentlig betyr. De prøver å leve etter lovens bokstav uten å anerkjenne lovens guddommelige åpenbaring. Derfor kan vi si at det ikke fantes noen profeter, Guds tjenere, i Israel i omtrent 400 år før Kristus. På grunn av dette ble de en saueflokk uten hyrde. De hadde hverken loven eller en sann leder. Gud åpenbarte seg ikke gjennom datidens hyklerske religiøse ledere. Landet var blitt en koloni i Romerriket. Derfor sa Jesus til det israelske folket som fulgte ham ut i ørkenen at han ikke ville sende dem sultne bort. Han forbarmet seg over flokken uten hyrde, for det var mange som led på den tiden. Advokater og andre i slike posisjoner var i hovedsak de som hadde privilegier, og fariseerne tilhørte den ortodokse delen av jødedommen. De var svært stolte. I Lukas evangeliet 5 på halv 11 spør denne lovlærde Jesus, «Hva skal jeg gjøre for å arve evig liv?» Det virket som om han mente at det ikke fantes noen bedre enn ham blant Israels folk. Så denne lovlærde, som ikke var blitt frelst, utfordret ham og sa, «Hva skal jeg gjøre for å arve evig liv?» Advokaten er bare et speilbilde av oss selv. Han spurte Jesus, «Hva skal jeg gjøre for å arve evig liv?» Jesus svarte, «Hva står skrevet i loven? Hvordan leser du?» Så svarte han, «Du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte og av hele din sjel og av all din kraft og av all din forstand, og din neste som deg selv.» Jesus sa til ham, «Du svarte rett. Gjør det, så skal du leve.» Han utfordret Jesus uten å vite at han selv var ond, en syndens klump som aldri kunne gjøre godt. Så Jesus spurte ham, «Hva står skrevet i loven? Hvordan leser du? Hvordan tolker du loven? Vi er syndere som aldri kan holde loven. Hvordan leser du?» Med dette avsnittet spør Jesus hvordan man, inkludert deg og meg, kjenner og forstår loven. I likhet med mange mennesker i vår tid trodde også denne advokaten at Gud hadde gitt ham loven for at han skulle holde den. Derfor svarte han, «Du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte og av hele din sjel og av all din kraft og av all din forstand, og din neste som deg selv.» Loven var uten feil. Han ga oss en fullkommen lov. Han sa at vi skulle elske Herren av hele vårt hjerte og av hele vår sjel, av hele vår styrke og av hele vårt sinn, og at vi skulle elske vår neste som oss selv. Det er riktig av oss å elske vår Gud av hele vårt hjerte og av all vår styrke, men det er et hellig bud som aldri kan holdes. Hvordan leser du? Betyr at loven er rett og riktig, men hvordan forstår du den? Advokaten trodde at Gud hadde gitt den for at han skulle adlyde den. Men Guds lov ble gitt til oss for at vi skulle innse våre mangler ved å avsløre våre misgjerninger. Du har syndet, dere har drept når jeg ba dere om ikke å drepe. Hvorfor var du ulydig mot meg? Loven avslører syndene i folks hjerter. La oss si at jeg på veien hit så noen modne melone på åkeren. Gud advarte meg gjennom loven, ikke plukk disse melonene for å spise dem. Det vil være en skam for meg hvis du gjør det. Ja, far. Åkeren tilhører herden og den, derfor skal du aldri plukke dem. Ja, far, i det øyeblikket vi hører at vi aldri skal plukke dem, føler vi en tilbøyelighet til å plukke dem. Hvis vi dytter ned en fjær, spretter den opp igjen som en reaksjon. Slik er det også med menneskers synder. Gud har sagt at vi aldri skal gjøre onde gjerninger. Gud kan si det fordi han er hellig, fullkommen og har evnen til å gjøre det. På den annen side kan vi aldri, ikke syndig og aldri, være rent gode. Vi har aldri det gode hjertet. Loven er presisert med ordet aldri. Hvorfor?
fordi mennesker har lyster i hjertet. Vi kan ikke la være å handle etter våre lyster. Vi begår hor fordi vi har hor i hjertet. Vi bør lese Bibelen nøye. Da jeg først prøvde, analyserte jeg ordet til punkt og prikke. Jeg leste at Jesus døde på korset for meg og kunne ikke stoppe tårene. Jeg var et så ondt menneske, og så døde han på korset for meg. Det gjorde så vondt i hjertet mitt at jeg trodde på ham. Så tenkte jeg, hvis jeg skal tro, så skal jeg tro i samsvar med ordet. Da jeg leste 2. Mosebok 20, sto det, du skal ikke ha andre guder enn meg. Jeg ba om omvendelse i henhold til dette budet. Jeg lette i hukommelsen for å finne ut om jeg noen gang hadde hatt andre guder foran ham, kalt hans navn forgjeves eller bøyet meg for andre guder. Jeg innså at jeg hadde bøyd meg for andre guder mange ganger under ritualene til ære for mine forfedre. Jeg hadde begått synden å ha andre guder, så jeg ba i anger, Herre, jeg har tilbedt avguder. Jeg må dømmes for det. Tilgi meg mine synder, jeg skal aldri gjøre det igjen. Etterpå virket det som om en synd var tatt hånd om. Så prøvde jeg å huske om jeg noen gang hadde ropt hans navn forgjeves. Så husket jeg at da jeg først begynte å tro på Gud, røykte jeg. Vennene mine sa til meg, bringer du ikke skam over Gud ved å røyke? Hvordan kan en kristen røyke? Det er vel det samme som å kalle hans navn forgjeves? Så jeg ba igjen, Herre, jeg kalte ditt navn forgjeves. Vær så snill, tilgi meg. Jeg skal slutte å røyke. Så jeg prøvde å slutte å røyke, men fortsatte å tenne på, av og på, i et år. Det var veldig vanskelig, nesten umulig å slutte å røyke. Men til slutt klarte jeg å slutte å røyke helt. Jeg følte at jeg hadde tatt et oppgjør med enda en synd. Den neste var, husk sabbatsdagen og hold den hellig. Det betydde at jeg ikke skulle gjøre andre ting på søndager, jobbe eller tjene penger. Så jeg sluttet med det også. Så var det, du skal hedre din far og din mor. Jeg kunne hedre dem når jeg var borte, men det var en kilde til hjertesorg når jeg var i nærheten. Herre Gud, jeg har synde mot Gud. Vær så snill, Herre, tilgi meg. Jeg ba i anger, men jeg kunne ikke hedre foreldrene mine lenger, for de var begge døde da. Hva kunne jeg gjøre? Herre, vær så snill og tilgi denne verdiløse synderen. Du døde på korset for meg. Så takknemlig jeg var. På denne måten trodde jeg at jeg hadde tatt meg av syndene mine en etter en. Det fantes også andre lover, som for eksempel å ikke drepe, ikke begå hor, ikke begjære. Helt til den dagen jeg innså at jeg ikke hadde overholdt en eneste av dem, ba jeg hele natten hver eneste kveld. Men du vet, å be i anger er egentlig ikke noe hyggelig. La oss snakke om det. Da jeg tenkte på Jesu korsfestelse, kunne jeg sette meg inn i hvor smertefullt det var. Og han døde for oss som ikke kunne leve opp til hans ord. Jeg gråt hele natten mens jeg tenkte på hvordan han elsket meg og takket ham for at han ga meg ekte glede. Det første året jeg gikk i kirken, var generelt sett ganske enkelt, men i løpet av de neste par årene ble det vanskeligere og vanskeligere for meg å gråte i anger, fordi jeg måtte tenke mye hardere for å få tårene til å renne siden jeg gjorde det så ofte. Da tårene fortsatt ikke kom, dro jeg ofte til fjells for å be og faste i 3 dager. Så kom tårene tilbake, jeg ble dynket i tårene mine, kom tilbake til samfunnet og gråt i kirken. Folk rundt meg sa, du har blitt så mye helige med bønnene dine i fjellet. Men tårene tørket uunngåelig inn igjen. Det ble virkelig vanskelig det 3. året. Jeg tenkte på all uretten jeg hadde gjort mot mine venner og medkristne og begynte å gråte igjen. Etter 4 år med dette tørket tårene inn igjen. Jeg hadde tårekjertler i øynene, men de fungerte ikke lenger. Etter 5 år kunne jeg ikke gråte, uansett hvor mye jeg prøvde. Nesen begynte å renne. Etter 1 par år til med dette ble jeg kvalm av meg selv, så Gud fikk meg til å vende meg til Bibelen igjen. Loven er til kunnskap om synd. Hva må vi innse om loven? Vi kan aldri holde loven. I Romerne 10:4 leser vi, «Ved loven lærer vi synden å kjenne». Til å begynne med betraktet jeg dette verset som et personlig budskap til apostelen Paulus og forsøkte bare å tro på de ordene jeg selv foretrakk. Men etter at tårene hadde tørket, kunne jeg ikke fortsette mitt religiøse trosliv. Så jeg syndet gjentatte ganger og fant ut at jeg hadde synd i hjertet og at det var umulig å leve etter loven. Jeg holdt det ikke ut, men jeg kunne heller ikke forkaste loven fordi jeg trodde at den var gitt for å bli fulgt.
Til slutt ble jeg advokat, slik som de som nevnes i skriften. Det ble så vanskelig for meg å fortsette et liv i tro. Jeg hadde så mye synd at jeg, mens jeg leste loven, begynte å innse hvilke synder jeg hadde begått hver gang jeg brøt de 10 bud i hjertet. Å syndig i hjertet er også å begå synd, og jeg hadde ubevisst blitt en lovtro. Når jeg overholdt loven, var jeg lykkelig, men når jeg ikke klarte å holde loven, ble jeg ulykkelig, irritert og trist. Til slutt ble jeg desperat over det hele. Tenk så lett det kunne ha gått hvis jeg fra begynnelsen av hadde blitt undervist i den sanne kunnskapen om loven på denne måten. Nei, nei. Loven har en annen betydning. Den viser deg at du er en klump av synd. Du elsker penger, det motsatte kjønn og ting som er vakre å se på. Du har ting som du elsker mer enn Gud. Du ønsker å følge verdens ting. Loven er ikke gitt deg for at du skal holde den, men for at du skal erkjenne at du er en synder med ondskap i hjertet. Hvis bare noen hadde lært meg sannheten da, hadde jeg sluppet å lide i 10 år. Jeg hadde altså levd under loven i 10 år før jeg kom til denne erkjennelsen. Det fjerde budet lyder, husk sabbatsdagen og hold den hellig. Det betyr at vi ikke skal arbeide på sabbaten. De lærer at vi skal gå, ikke ri, hvis vi skal reise langt på søndag. Jeg tenkte at det var mer passende og ærefullt å gå til stedet der jeg skulle preke. Jeg skulle tross alt forkynne loven. Derfor følte jeg at jeg måtte praktisere det jeg forkynte. Det var så vanskelig at jeg holdt på å gi opp. Som det står her, hvordan leser du? Jeg forsto ikke dette spørsmålet og led i 10 år. Den lovkyndige misforsto det også. Han trodde at hvis han fulgte loven og levde forsiktig, ville han bli velsignet for Gud. Men Jesus sa til ham, hvordan leser du? Mannen svarte i samsvar med sin loviske tro. Da sa han til mannen, ja, du svarte riktig, du leser det slik det står skrevet. Prøv å holde det, du vil leve hvis du gjør det, men dø hvis du ikke gjør det. Syndens lønn er døden, du vil dø hvis du ikke gjør det. Det motsatte av livet er døden, ikke sant? Men advokaten forsto fortsatt ikke. Denne advokaten er som alle oss andre, du og jeg. Jeg studerte teologi i 10 år. Jeg prøvde alt, leste alt og gjorde alt, fastet, hadde illusjoner, talte i tunger. Og så videre. Jeg leste Bibelen i 10 år og forventet å oppnå noe. Men åndelig sett var jeg fortsatt en blind mann. Derfor må en synder møte noen som kan åpne øynene hans, hennes, og denne noen er vår Herre Jesus. Da kan man innse at, aha, vi kan aldri holde loven. Uansett hvor hardt vi prøver å holde loven, vil vi bare dø mens vi desperat prøver. Men Jesus kom for å frelse oss med vannet og ånden. Halleluja! Vannet og ånden kan frelse oss. Det er Guds nåde, Guds gave. Så vi lovpriser Herren. Jeg var så heldig at jeg ble uteksaminert fra loviskhetens håpløse linje, men noen bruker hele livet på å studere teologi forgjeves og innser aldri sannheten før den dagen de dør. Noen tror i flere tiår eller fra generasjon til generasjon, men blir aldri født på ny. Vi oppgraderer fra å være en synder når vi innser at vi aldri kan holde loven, og deretter stå foran Jesus og lytte til evangeliet om vannet og ånden. Når vi møter Jesus, uteksamineres vi fra all dom og fordømmelse. Vi er de verste syndere, men vi blir rettferdige fordi han frelste oss ved vann og blod. Jesus fortalte oss at vi aldri kunne leve etter hans vilje. Han fortalte dette til advokaten, men han forsto det ikke. Så Jesus fortalte ham en historie for å få ham til å forstå. Hva er det som gjør at mennesker faller i troslivet? Synd. En mann var på vei fra Jerusalem ned til Jeriko. Da falt han i hendene på røvere. De rev klærne av ham, skamslo ham og lot ham ligge der halvdød. Lukas 10:11. Jesus fortalte denne lignelsen til advokaten for å vekke ham fra det faktum at han hadde lidd hele livet, akkurat som denne mannen ble slått av tyver og nesten døde. En mann gikk ned fra Jerusalem til Jeriko. Jeriko representerer den sekulære verden, mens Jerusalem representerer religionens by, troens by, befolket av lovens skrytepaver. Denne historien forteller oss at hvis vi bare tror på Kristus på en religiøs måte, vil vi bli ruinert. En mann var på vei fra Jerusalem ned til Jeriko. Da falt han i hendene på røvere. De rev klærne av ham, skamslo ham og lot ham ligge der halvdød. Jerusalem var en stor by med mange innbyggere. Der var det en ypperste prest, en hærskare av prester, leviter og mange fremtredende religiøse menn.
Det var mange som kjente loven godt. Der forsøkte de å leve opp til loven, men til slutt mislyktes de og dro til Jeriko. De falt stadig inn i verden, Jeriko, og kunne ikke unngå å møte tyver. Mannen møtte også tyver på veien fra Jerusalem til Jeriko og ble fratatt klærne sine. De rev klærne av ham, betyr at han mistet sin rettferdighet. Det er umulig for oss å leve etter loven, og leve opp til loven. Apostelen Paulus sier i Romerne 7:19-20, «Det gode som jeg vil, gjør jeg ikke, men det onde som jeg ikke vil, det gjør jeg. Men gjør jeg det jeg ikke vil, er det ikke jeg som gjør det, men synden som bor i meg. Jeg skulle ønske jeg kunne gjøre godt og leve etter hans ord. Men i et menneskes hjerte er det onde tanker, utroskap, hor, mord, tyveri, begjær, ondskap, svik, utukt, et ondt øye, gudsbespottelse, hovmod og dårskap, Markus 7:21-23. Fordi de ligger i hjertene våre og kommer frem nå og da, gjør vi det vi ikke vil, og vi gjør ikke det vi burde. Vi fortsetter å gjenta det onde i hjertene våre. Det djevelen må gjøre, er å gi oss bare en liten stimulans til å synde i. Syndene i hele menneskehetens hjerte. Kan vi leve etter loven? Nei, i Markus 7 står det «Ikke noe av det som kommer inn i mennesket utenfra, kan gjøre det urent». Nei, det er det som går ut fra mennesket, som gjør mennesket urent. Jesus forteller oss at det finnes onde tanker, ekteskapsbrudd, hor, mord, tyveri, begjær, ondskap, svik, utukt, et ondt øye, gudsbespottelse, hovmod og dårskap i et menneskes hjerte. Vi har alle mord i våre hjerter. Det finnes ingen som ikke myr der. Mødre kjefter på barna sine. Nei, ikke gjør det der. Jeg ba deg om å ikke gjøre det, for pokker. Jeg har sagt til deg om og om igjen at du ikke skal gjøre det. Jeg kommer til å drepe deg hvis du gjør det igjen. Ikke gjør det, sa jeg. Det er mord. Du kan ha drept barna dine i tankene dine med dine tankeløse ord. Barna våre må være i live fordi de løper fra oss så raskt, men hvis vi hadde latt alt vårt sinne gå ut over dem, kunne vi ha drept dem. Noen ganger skremmer vi oss selv. Herre Gud, hvorfor gjorde jeg det? Vi ser på blåmerkene etter å ha slått barna våre og tenker at vi må ha vært gale som gjorde det. Vi kan ikke annet enn å oppføre oss slik fordi vi har mord i hjertet. Så, gjør jeg det jeg ikke vil, betyr altså at vi gjør det onde fordi vi er onde. Det er så lett for Satan å friste oss til å synde i. La oss si at en mann som ikke har blitt frelst, har sittet i en hytte i 10 år, vendt mot en vegg og meditert som Sungsjol, den avdøde store koreanske munken. Det går bra så lenge han sitter med ansiktet mot veggen, men noen må komme med mat til ham og fjerne ekskrementene hans. Han må ha kontakt med noen. Det ville ikke vært noe problem hvis det var en mann, men la oss anta at det var en vakker kvinne. Hvis han tilfeldigvis treffer henne, vil all tiden han har sittet forgjeves. Han tenker kanskje, jeg burde ikke begå hor, jeg har det i hjertet, men jeg må utslette det. Jeg må drive det ut. Nei, ut av tankene mine. Men hans besluttsomhet fordamper i det øyeblikket han ser henne. Etter at kvinnen har gått, ser han inn i sitt eget hjerte. 5 år med asketiske øvelser blir til ingenting, alt til ingen nytte. Det er så enkelt for Satan å ta fra et menneske dets rettferdighet. Alt Satan trenger å gjøre, er å gi ham, henne et lite dytt. Når en person kjemper for ikke å synde uten å være frelst, faller han, hun stadig i synd i stedet. Vedkommende kan betale tienden trofast hver søndag, faste i 40 dager, be morgenbønn i 100 dager. Og så videre, men Satan frister og lurer ham, henne med de tilsynelatende gode tingene i livet. Jeg vil gjerne gi deg en viktig stilling i selskapet, men du er kristen og kan vel ikke jobbe på søndager? Det er en så flott stilling. Kanskje du kunne jobbe 3 søndager og gå i kirken bare 1 gang i måneden? Da ville du få så mye prestisje og en stor, fet lønnsslipp. Hva sier du til det? På dette ville nok 100 av 100 personer bli kjøpt. Hvis det ikke fungerer, bruker Satan et annet triks for å lure folk som lett lar seg fange av begjær etter kvinner. Satan setter en kvinne foran ham, og han blir hodestøps forelsket og glemmer Gud på et øyeblikk. Det er slik menneskets rettskaffenhet blir tatt fra ham. Hvis vi prøver å leve etter loven, har vi til slutt bare syndens sår, smerte og åndelig fattigdom igjen,
vi mister all rettferdighet. En mann var på vei fra Jerusalem ned til Jeriko. Da falt han i hendene på røvere. De rev klærne av ham, skamslo ham og lot ham ligge der halvdød. Det betyr at selv om vi prøver å holde oss i Jerusalem ved å leve etter den hellige Guds vilje, vil vi gang på gang snuble på grunn av våre svakheter og til slutt gå til grunne. Du kan fortsatt be til Gud i anger. Herre, jeg har syndet. Vær så snill og tilgi meg, jeg skal aldri gjøre det igjen. Jeg lover deg at dette virkelig skal være siste gang. Jeg ber og bønnfaller deg om å tilgi meg bare denne ene gangen. Men det varer aldri. Mennesker kan ikke leve i denne verden uten å synde. De kan kanskje unngå det et par ganger, men det ville være umulig å ikke synde igjen. Derfor kan vi ikke unngå å synde gjentatte ganger. Herre, vær så snill og tilgi meg. Hvis dette fortsetter, fjerner de seg fra kirken og sitt religiøse liv. De fjerner seg fra Gud på grunn av sine synder og ender til slutt opp i helvete. Å reise til Jeriko betyr å falle inn i den sekulære verden, å komme nærmere verden og lenger bort fra Jerusalem. I begynnelsen er Jerusalem fortsatt nærmere, men etter hvert som syklusen med synd og omvendelse gjentas, befinner vi oss i sentrum av Jeriko, dypt nede i verden. Hvem kan bli frelst? De som gir opp å prøve å etablere sin egen rettferdighet. Hvem møtte mannen på vei til Jeriko? Han møtte tyver, en som ikke engang kjenner og lever etter loven, lever et liv som ligner på en forlatt hund. Den drikker, sovner hvor som helst og urinerer hvor som helst. Hunden våkner neste dag og drikker igjen. En forlatt hund spiser sine egne ekskrementer. Det er derfor en slik person kalles en hund. Hun vet at hun ikke skal drikke, men gjør det likevel, angrer neste morgen og gjentar prosessen om og om igjen. Det er som mannen som møtte tyver på vei til Jeriko. Han blir etterlatt, såret og nesten død. Det betyr at det bare er synd i hjertet hans. Det er slik et menneske er. Folk tror på Jesus mens de prøver å leve etter loven i Jerusalem, det religiøse samfunnet, men sitter igjen med synden i hjertet. Det eneste de kan vise til etter sitt religiøse liv, er syndens sår. De som har synden i hjertet, blir til slutt kastet i helvete. De vet det, men vet ikke hva de skal gjøre. Har ikke du og jeg også vært i en lignende religiøs by? Jo, vi var der likevel. Advokaten som misforsto Guds lov, ville slite hele livet, men ville ende opp i helvete, såret. Han er en av oss, du og jeg. Bare Jesus kan frelse oss. Det er så mange intelligente mennesker rundt oss, og de skryter stadig av hva de vet. De later alle som om de lever etter Guds lov, men er ikke ærlige mot seg selv. De er ikke i stand til å si det som er riktig, og de er alltid opptatt av å stelle sitt ytre for å se trofaste ut. Blant dem er syndere på vei til Jeriko, de som blir banket opp av tyver og etterlatt nesten døde. Vi må vite hvor skrøpelige vi er for Gud. Vi bør innrømme for ham, Herre, jeg kommer til helvete hvis du ikke redder meg. Vær så snill, frels meg. Jeg vil gå hvor du vil, enten det hagler eller stormer, hvis jeg bare får høre det sanne evangeliet. Hvis du lar meg være i fred, kommer jeg til helvete. Jeg ber deg om å frelse meg. De som vet at de er på vei til helvete og gir opp å prøve å oppnå sin egen rettferdighet, mens de holder fast ved Herren, er de som kan bli frelst. Vi kan aldri bli frelst ved egen innsats. Vi må forstå at vi er som mannen som falt blant tyver,